Vår Herre Jesus Kristus, i den natta han vart sviken, tok han et brød, takka braute, ga læresveinane og sa, ta imot og et, dette min kropp som blir gjeven for dykk, gjør dette til minne om meg. Like eins tok han begre etter måltidet, takka ga deg og sa, drikk alle av det. Dette beger den nye pakt i mitt blod, som blir utrent for dykk, så syndene blir tilgjevne. Hver gang det drikk av det, så gjør det til minne om